Oi, nå ble faktisk Drollo og Venoms. Ja, Drollo og Venoms match ble det er ikke ennå på stream, men det så jeg at det er på stream, så jeg vet ikke. Med oss nå så har vi Nier. Ja, jeg er Nier, har du. Zoxy skriver Leaf Shield, og så Sad Pepper. Ja. Ja. Det blir nok til sånn. Nei, men hallo, hundet. Ja. Her er det ikke å pitte kjøtt med Megalovania og Sands. Ja, det er... Jeg var sånn forberedt på at denne housen skulle bli skikkelig sånn meme house med Sands og Megalovania. Og det ble jo selvfølgelig. Ja, ja. Jimmy elsker en Mrs. Sands. Ja. Jimmy spiller veldig bra. Oi, nå. Gjorde du det? Seriøst? Ah, vent, kan man høre oss? Liksom på stream? Jeg trodde jeg... Ah, ok. Ja, sånn litt. Jeg vet det, ikke mer ting. Nei, det her er kommentar, så... Det her er real-time ting. Ja, det kommer. Så, prate om matchen da. Jeg var jo Mega Man mot Mii Brawler. Ja. Hvem tror du vinner? Lacker har en god bakgrunn med Mega Man. Ja, han er ganske god med han spiller. Ja, det er han. Det er ikke så ofte jeg har sett Mii Brawler, så det er positivt. Og du skal, neste kamp skal du spille mot selveste... Oi, ja, Focus, jeg skal spille Brawl, men jeg kommer fort tilbake. Da blir det en solo kommentar ut av meg, da. Helt til noen kommentar. Så mye ansvar. Jeg vet ikke så mye om det matcher på meg. Det går i alle fall fint. Ja. Gipen min sliter litt med å komme seg inn i sånne. Jeg er liksom redd for å prøve å uttale NATO og fra hundre. Grise. Slaker. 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 Er det noe? Følger vi en hundre. Det har vært litt sånn uenig om akkurat hvor god han er, men han har noen tatt for å presentere litt, da. Så gjør det ganske bra. Den S-versen her er ganske bra. Den er ganske kjapp. Den er ganske sterk. Mega Man wins! Der tar han første game. Det er så vanskelig for meg å spekulere her, fordi jeg vet ingenting om Mii Fighters. Stop battle, Mega Man! Mii Brawler! Han holder seg til Mii Brawler. Jeg lurer på om han har spilt det hele turneringen. 3, 2, 1, GO!
ikke nødvendigvis meg i kursen, det var bare til å sette på kursen. Jeg smasher ikke. Jeg gikk ikke. Jeg går skikkelig direkt, så. Jeg ganske skikkelig. Det kanskje det man må gjøre. Som oppdater responsen til Jimmy. 3, 2, 1, go! Det er kanskje jeg skal. Så
nå spilte jeg Brawl, så nå vet ikke jeg helt hvordan det ligger an. Nei, jeg tror stiller meg inn her. Den scoren har ikke blitt oppdatert på... Slacker leder. Jeg tror det 1-1. Da det 1-0, tror jeg. 1-1, tror jeg. Fordi Jimmy vant forrige. Åja, oh, ja, nå det 1-1. Åja, oh, what? Ja, hva skjedde det? Nei, men jeg spilte mot han der Trym. Altså, han der Divine Beast. Han der som alltid Der! Ja. Han med briller. Ja. Ja, han spilte Brawl med meg, så det kan jeg... Jeg vet ikke. Åja, så han ikke opptatt dette, for jeg var opptatt, ok. Ja, men nå er Slacker plutselig på Hestok. Oh, what? Ja, eskalert. Ja, det gikk ganske fort. Jeg bare så på deg, og så plutselig var det 3-3. Du vet hva du sier, jeg bringer ulykke. Usynlige pellets. Yes. Fikk ikke hitstallen av den. Så... Den som vinner nå, har vunnet. Ja, det mest av. Og nå vil ikke være biased eller noe, men Slacker er my boy. Så, let's go, Slacker. Ja. Ah, det er sikkert lett. Oh. Da kan man tørt prøve å gå. Oh. Det var... Nå skriker folk veldig bak. Ja, da... Da det...